Dette her er russebussen The Blitz Club, som min lillesøster Maren er med på. I dag skal vi ut og rulle, men jeg er her. Ikke bare det gøy, men for å passe litt ekstra på min lillesøster, og sørge for at festen går sånn som han skal. Hei, folkens! Dette er min søster Maren. Nei, da skal vi ha det chill. Da skal vi chille. Da skal vi kose oss. Da skal vi kose oss. Vi skal bli dritings! Jeg var helt sikker på at dette bare skulle være et jenteforspill. Men nå kom rullende inn i en sardinboks med gutter. Og det begynner å skli ut her. Men jeg er sikker på én ting. Det betyr bare at jeg må passe enda mer på. Det er en venn! Ok, vær forsiktig da. Ja, hei, Ada. Hei. Ja, sant det. Nei, det er ikke gøy det. Hei, folk! Vi skal ned til buss! Ok, folkens. Jeg kan ikke tillate meg å skru på denne musikken her igjen, for alle sammen har fått ørepropper, sant? Disse ørene skal bare vite at jeg er gammel. Har alle fått noe? Ja, ja, som vi gikk i bakken i Bergen. Vi får til hele natten i Bergen. Vi får! Du må være mest hjemme. Snakker du til mamma og pappa med den munnen der? Folkens, nå har jeg en skikkelig fin... Nå har jeg en overraskelse til dere. Ta godt imot Steinar Skau fra Bergen kommune! Steinar! Steinar! Alkohol er tema. Hva type forventninger har dere til alkoholrusen? Vi skal bli drit! Vi skal kaste! Har du planlagt hvor mye du ønsker å drikke i dag? 500 flasker med lekebobler. Forventer vi at de andre skal drikke? Ja! Alkohol det svekker hvordan signalene i hjernen fungerer. Jeg trodde det skulle bli dritgøy med Stian, men det har vært drittkjedelig. Tidenes partypooper. Og så toppet det seg selvfølgelig bare med han her fra Bergen kommune som kommer inn og øler alt. Jeg håper bare Stian drar hjem. Jeg håper pappa kommer og henter han og kjører han hjem. Vi har russetid, og vi skal kose oss. Stian skal ikke være her og ødelegge det. Yes, det var alt jeg hadde til dere. Takk for oppmerksomheten. Kom an, Stian og Skau, folkens! Nå kjører vi! Vi har dere sett en jente på 19 med russedress? Altså, vi har sett mange tjommer. Det er bare å velge. Du, du må ikke stikke av hele tiden. Jeg prøver bare å passe på deg. Stian, stopp. Jeg er russ. Jeg er 19 år. Vi skal ha det gøy i dag. Du tar på deg den dressen, ellers går du hjem. Ja, men jeg prøver å... Altså, jeg gir opp. Eneste måten å passe på nå, er å bli med på festen, så... Kjekkelake, kjekkelake, eller hva de sier. Jeg har aldri vært russ, så...